4. juli 2019. Her var jeg på Nusa Penida klokken 6 på morgenen. Hvorfor jeg havnet her, det er en lang historie. Men reisen hit, den var relativt enkel. Nå er det bare rekkeferga. Litt dårlig tid. Greit å beregne god tid, og greit å få litt hjelp hvis dere har mulighet til det. 2%. Nusa Penida. Nusa Penida. You already paid? Yeah. Yeah. Han er jo mindre enn baggen. Litt av et prosjekt. Follow me! Nice. Jeg hadde ikke mye tid her, så som alltid skrev jeg ned en detaljert plan for dagen. Ok, Kajsa. Dette her er planen. Vi starter dag 1 med en hike. Dag 2, en hike. Og så avslutter vi siste dag med en hike. Ok? Bra. Da er vi på Nusa Penida, og vi har akkurat ankommet Klingping Beach. Vi stod opp 5 og kjørte en times tid fra hotellet for å komme hit tidlig nok til lite turister og fint lys. Og vi er klare for å få en syk opplevelse. Ja, skal vi gå og sjekke ut her? Spennende. Ja, jeg blir så starstruck. Å herregud, den er mye større på, i virkeligheten enn den er på bildet. Dette er sånn der bucket list. Wow. Men totalt verdt å liksom dra i tidlig. For nå er det bare liksom folk som jobber her som er der, så er det vel kanskje... Ser ut som det er et par som har kommet her litt tidligere enn oss. Men ellers er det bare oss. Det er sykt deilig å ikke være liksom blant masse turister eller sånt. One with me facing there and one looking back. Ok, nå skal vi prøve å få det bildet av det populære treet. Som dere ser her. Skal Elias sitte på der. Det var jo ikke så lett å bare skulle gjøre. Det er sykt sånn bratt. Så nå står jeg inni en busk. Det er ikke bare å få det perfekte bildet, ass. Må gjøre det som må til, ass. For et sjukt sted, ass. Det er ikke bare å gå den trappen her, ass. Nei, det er liksom meter per trappe. Altså, se her. Her er nye rekkverket. Her er gamle rekkverket. Det er litt forskjell. Og det var sånn for 1 eller 2 år siden. Så... Her har jeg bare blåst opp helt. For en av det vi driver med, ja. Legger ut bilder. Det er som et postkort. Ja. Hele landskapet. Og du jobber ikke så hardt for et postkort. Det er bare å holde teten ned, sånn at vi slipper turistene. Folk i bildet. Hush, I feel your touch against my lips. Brush, I feel the moment as it slips. Or with the sound of the beat that's in your soul. Just let the music take control. Uten tvil verdt å dra hit, men vær forberedt på at det er lang vei opp igjen, altså. Dagens reise
Nå hjelper ikke med 3-4 kameraer. Mange kommer jo hit nå, og nå er jo klokka sikkert 2 timer senere enn vi kom hvertfall. Så å kjøre 5 fra hotellet, kanskje litt overkill. Nei, det var verdt det. 100. Absolutt verdt det, det sier jeg ikke. Og hvis man skal helt ned til stranda, som tar 1,5 time ekstra, så er det greit å være hvertfall tidlig. Jeg tror jeg kunne klage, men de som jobber her med å lage trapper hele dagen, opp og ned, med stein på ryggen, det er imponerende det. You see your liquid. You strong. Strong. Strong guys. Not strong. Strong guys. Good job. Yeah, thank you. Thank you for the job you do. Yeah, thank you. Oh, helt rått da. Når vi har vært her, vi har gått liksom en gang ned og en gang opp, sakte med å stoppe av bilder. Og de her har sikkert passert oss i hvert fall 10 ganger. Og det er liksom... Folk, ass. Folk er bra. Ok. La oss finne flere syke spots. Ja. Fylle på litt vann. Det er flere som kjører dronen nå. Tredje dronen. Jeg tenkte bare å vise hvorfor vi kommer når vi kommer, fordi det er mye folk der, og du ser bak deg, så er det enda flere folk. Nå er klokka 9:50, og for folk er det relativt tidlig, men det er da busslastene kommer. Vi var med 2 andre personer, så vær her til soloppgang, det er verdt det. Ja. Opplevelsen blir jo helt annen. Nei, par timer senere, helt crowded. Nå tar vi skutteren. Nå, neste stopp, Broken Beach. Let's go. Broken Beach, 10:55. Og da ser man hvor mye folk det er. Det er helt langt. Så det å få gode shots må gjøres tidlig. Så her ser vi hvorfor vi står opp tidlig for å få sette. Og de bruker resten av dagen på andre ting. Men kjenner jeg oss rett, så får vi alltid til å ordne det. Hvis man skal ha noe kult her, og nyte det, og alene, faktisk se hva som er der, så er det bare å starte dagen tidlig. Fordi nå ser man ikke naturen, man ser bare folk. Men jeg tror vi går videre og ser etter det andre spottet. Sånn det hoved Broken Beach med det hullet i bakken. Det må bli fedt. Vi har fått det vi kom for å ta, så nå stikker vi. Det kunne nok blitt enda litt bedre hvis det hadde vært litt mindre folk, men sånn er det, og man får det til. Det er vel en 3-kvarters tur tilbake igjen, og så finner vi på noe fett der. Droneshotsene tror jeg ble dritfett da. Det er liksom, nei, enda drone der. Jeg tror det har vært sånn 5 droner her, bare når vi er her. Så sier jeg at det også blir mer og mer populært. Det blir jo snart den eneste måten på å få kule bilder, fordi her er det bare sinnssykt mye folk. Og så tror jeg det som er litt kult er at de bildene man ser, i hvert fall de sykeste bildene på Instagram og sånn, er at folk finner sånne sinnssykt kule locations og vinkler, og kanskje linsa hjelper og sånn, men det er så store forskjeller på hvordan bildene kan bli da. Så det å finne akkurat det shot, det er vanskelig, men det er det vi synes er gøy. Så la oss se om vi finner noe enda fetere. Det er ganske sykt, ass. Jeg synes det er de fargene, ass. Det er så sinnssykt fint. Det er rart hvordan det bare har blitt sånn. Altså, den huset på Nida har så sinnssykt landskap, liksom. Insane! Det er et sted man må besøke. Generelt huset på Nida, men også det stedet her. Men hvis du skal dit, dra ut på morgenen. Dra ut på morgenen. Det blir ganske mye folk. Selv om du kanskje får tak i de bildene man vil ha, så gjør det noe med opplevelsen. Og det er sikkert kanskje 100, kanskje 200 folk, jeg vet ikke. Men det er mye folk. Alle blir kjørt rundt på øya her, så... Leid deg en skuter, dra tidlig. Do like us. Altid. Vi har på en måte fasiten til dette gamet her. Eller vi skal bli da. Eller vi lager en ny fasit, kan du vel på en måte. På mange måter er vi jo det. På dette øyeblikket var det langt over lunsjtid. Så vi bestemte oss for å spise en deilig og frisk lunsj.
Så i morgen skal vi på en hike, og da skal vi kjøre i 1-2 timer til andre siden av øya. Så da har vi kjøpt inn 3 middager som vi skal dele på. Og det er egentlig ganske genialt, fordi på butikken her så får du tak i noe særlig brød, pålegg, så å si ingenting. Så takeaway på en restaurant er genialt. Her har vi frukt. Og der har vi frukt fra lokale markedet. Food prep. Chicken pesto. Og det smaker sikkert digg. Det smaker bedre enn tørr kjeks og vann. Lifehack, volume 1. I minibaren så setter du bare ut alt det der som kommer med. Så fyller du med egne varer, men det her går jo ikke. Shit. Vi er på nivå, Kajsa. Er det noe sak, ass? Du må ikke åpne meg, for da får du ikke igjen igjen. God natt, ses klokken 5. God morgen. God morgen. Let's go. The viewpoint. Hi. The viewpoint? This? There? Perfect. Thank you. Da sikkert nettopp her da. Ja, også litt. Vi er fremme på Out Beach. Etter en litt kronglet vei. Wow. Noen par andre der, men det ser ut som at det er lokale folk. Så sola har egentlig gått opp en del, men jeg tror ikke vi hadde greid å dra tidligere. Klokka er kanskje litt over 6. Når man står her så begynner man liksom å tenke da. Er det verdt å stå opp klokken 5? Kjøre skuter i time eller annen. Ja, det er det, altså. Se på det her, da. Det er virkelig, når man først kommer hit, man ser liksom alle bildene og sånn, men så bare... Se på det her, liksom. Nå er vi her på Out Beach, akkurat til soloppgang. Kjørt i time eller annen, og det er absolutt verdt det. Slippe folkemengden. Sånn er det bare å få opp dronen, og så få noen supershots, for det her stedet her. Det er sykt, altså. Stå opp klokken 5. Det er verdt det. Worth it! Worth it. 4:15. If you never come around, how we ever gonna be? If you're always on the ground, then you're never gonna see. Falling feels like falling feels. Falling feels like. Vi drar videre til neste sted etter å nyte soloppgangen. Synes vi fint, mye kule shots. Få mest mulig ut av dagen, hver dag. Ja. Kom igjen. Det er bare å være forberedt på, som vanlig. Mye hiking. Ja. Det er sykt mye kineser, ass. Altså, det har vært konstant 10-20 stykker her. Der. Og vis deg. Bra. Jeg gruer meg til å gå opp. Dette er det man ikke ser på Instagram. Det er sant, ass. Ok, prøv å komme ned. Det er sykt trangt her, ass. Sekken er så bred også. Ja. Struggle. Hva faen er den der sikkert her? Herlig. Ja. Sykt bred, da. I was taken by the moon, looking down on everything I never knew. I'm awakened by the truth, and only for a moment. Vi var helt der nede. Nå er vi ganske slitne. Fordi vi har vært oppe i en del gode timer. Hva er klokka? Jeg vet ikke. Vi må sjekke hva klokka er. Klokka er 11, så det er jo 6 timer siden. Så nå skal vi spise matpakken vår, som vi har laget med oss. Fordi her, på det stedet her, er det virkelig
Det er ingenting å spise her, liksom. De selger bare litt drikke. Vi kjøper Fanta, som smakte... Dritt. Ja. Vi var smarte på det punktet der. Ja, det er det. Ja. Og på den tiden her nå, så er det håpløst å få tatt bilder. Altså, nede på stranda får du det du kanskje vil ha, men i den der trappa da, der alt er billig. Fy søren. Det er så mye folk nå. Når man først er her, så er det jo greit å liksom være på både de hyttene og i den trappen. Og det som er borte med de der hyttene og sånn, så er det litt lettere å stå i kø, og det er ikke nødvendigvis så vanskelig der å få de syke bilene. Men å se soloppgangen derfra var dritfint. Ja. Vi må flere ganger til Bali. Vi må flere ganger hit. Bali. Ok, men nå kommer hendene våre til å bli litt sånn pest og oljete, så... Ja, det funker overraskende bra, altså. Der er det. Lunch with a view. Lunch with a view.